Den datter. Ja, gi den til nå. Nå. Der. Yes, gratulerer! Jævlig bra! Yes, kjempebra! Nå var nok ferdig etter første der. Kjempebra, nå filmer jeg. Kom igjen, vi går ned. Hva sa du? Det skutt. Ja. Men jeg tror du skal titte langt bak på første. Så som hun hadde såret på magen. Hva var det? Jeg hørte at du hadde høgpuls. Jeg tror det. Ja. Jeg tenkte du dra til kneet. Nydelig situasjon. Ja, nydelig situasjon altså. Se der. Skulle så bra altså. Ja. Se her ja. Gratulerer. Nei. Fy faen. Endelig. Yes! Oh, fuck me.
Jakten.